og veldig havn. Og nå så vi modellene her, men det har vært veldig mange grupper. Masse oppføringsgrupper har vært, styling, påkledning, mat, eller mat og kos. Og modellene jobber ikke her, og så har vi musikk, står der bak oss her. Og lyd og lys, Benjamin. Der nede. Og ikke minst Veronica Witsch, som igjen har gjennomført dette på en fantastisk måte. Så tusen takk, Veronica. Og Emil, du gjorde en veldig god jobb. Tusen takk, dere fortjener en stor applaus.